Visste du at du kan lade opp GPS oppladdbare batterier opp til 1000 ganger? Det bra for miljøet og godt for lommeboken din. Bli med Disney Pixars nye storfilm Wall-E og GP Batteries i en konkurranse om en luksusreise til Florida. Wall-E har premiere 29. august. For å delta trenger du bare en kode som du finner i pakningene. Gå deretter inn på gpbatteries.no.